hjertelig velkommen til denne lille informasjonsvideoen hvor jeg skal fortelle om hva som skjer videre på YouTube-kanalen min og hva som skjer videre i livet mitt. Jeg legger godt merke til at det er veldig mange av dere som kommenterer og sender meg meldinger på at videoene mine er kort og at det ikke kommer ut nok videoer. Det må jeg bare fortelle dette til dere ganske kjapt, at jeg ønsker ikke å være sløv, jeg ønsker ikke å være lat i alt det jeg produserer. Jeg ønsker å bruke god tid på de videoene jeg redigerer, ønsker å bruke god tid på å lage tags, på å finne god musikk, på researching, absolutt alt sammen. Jeg ønsker å legge god tid på dette, jeg ønsker ikke å være sløv eller lat med det jeg driver på med på YouTube. I livet mitt så har jeg begynt i en ny jobb. Jeg har nå fått meg en ny jobb, som vil la oss si at jeg har 2 eller 3 vakter om ukene, som vil si at jeg våkner opp, jeg drar på skolen, etter skolen så drar jeg rett ned på jobb, som er nede i byen. Jeg jobber sent i kveld, og når jeg kommer hjem så er jeg utslitt og orker ikke å begynne å sette meg ned og jobbe med YouTube. Så da vil det si at de dagene jeg er på skolen, så ønsker jeg å komme hjem, ønsker å filme videoer, ønsker å redigere videoer, men på den tiden jeg bruker på å filme videoer og redigere videoer, så klarer jeg bare å lage 2 videoer om dagen på det nivået jeg jobber i. På de dagene jeg jobber, så har jeg ikke tid, eller jeg er utslitt etter jobben, så derfor klarer jeg å produsere noen videoer. Jeg sier ikke det at det ikke kommer til å komme ut en video hver dag, men er det en dag det ikke kommer ut en video, så prøver jeg på mitt beste på å klare å få ut en video hver dag. Det er veldig mye som skjer i livet mitt nå, det er veldig mye ting som skal gjøres, og det er veldig mye ting som jeg må få gjort. Og da må jeg legge det framfor YouTube, som er litt mer viktigere. Fortsatt så er YouTube bare en hobby for meg. Jeg vil egentlig ikke si at YouTube er på en måte en jobb for meg, selv om det på en måte er det. Men jeg synes det å lage videoer, spille og kommentere over det, det synes jeg er kjempeartig. Ta og filme en video her hvor jeg må snakke om det som skjer. Det føler jeg er veldig viktig, og noe som jeg må legge på YouTube til å fortelle dere, til å oppdatere dere, få litt hodet opp og vise dere og fortelle hva som skjer. Jeg har en god del fremtidige planer framfor kanalen min. Jeg har i alle fall snakket med læreren på skolen min på restaurant- og matfag, som er videregående linja jeg går. Og vi har snakket og diskutert og hatt et møte og kommet frem til at det kommer i alle fall en liten sånn miniserie på rask mat til gamere. Så vi sier det, hvis du er en gamer som sitter og spiller veldig masse og ikke har så veldig mye kunnskap om mat, så skal i alle fall jeg og læreren min, vi skal ta og lære dere noen kjappe retter som ikke tar, som kanskje tar maks en halvtime å lage. Så at du kan komme deg fort tilbake med gaming, med god mat ved siden av, og som selvfølgelig er sunn. Videre så har jeg også noen prosjekter med en drone. Jeg holder fortsatt på å skaffe en drone. Jeg har også et sponsorprosjekt fra Tørst som jeg holder på å jobbe med. Nå skal vi videre. Skal det skje, Halla Sola, tusen takk for du kom. Du er selvfølgelig ikke velkommen akkurat nå. Så kan du være så snill bare, husk, husk, gå vekk. Åh, jeg hater sola her. Jeg blir tan, jeg får vitamina. Her går ikke. Så det er en del ting som skjer akkurat nå. Jeg skal også på GIACON, jeg skal også vlogge det selvfølgelig. Jeg skal en del tur til Oslo om noen måneder. Så det blir veldig, veldig kult. Det er veldig mye ting som skjer, og jeg kan ikke vente med å få vise dere det til når den tiden kommer. Som sikkert veldig mange har fått med seg, så har jeg også fått en ny logo, en dragelogo med Nordavind, som dere sikkert ser her. Jeg holder på å ta kontakt med en del folk som holder på å lage litt merchandise. Jeg ønsker ikke en vanlig t-skjorte hvor det står Nordavind på brystet. Jeg ønsker en kul t-skjorte, en kul hettegenser, som dere virkelig ønsker å kjøpe, som har masse kul detaljer på seg, teksturer. Jeg ønsker ikke bare normale greier med en logo på brystet. Det er kjedelig. Det er ikke kult helt tatt. Det er boring. Så ellers, hvis det er en del av dere som har spørsmål, så ta gjerne og legge en kommentar i kommentarfeltet. Så skal jeg ta og svare på dem hvis spørsmålet er relevant og føler at jeg må svare på dem. Så ta gjerne og legge igjen en like på videoen, ta gjerne og kommentere, ta gjerne og abonner hvis du ikke har gjort det. Følg meg på Facebook, Twitter, Instagram og Snapchat. Bruker den skjebelsen akkurat nå, og linka finner du i beskrivelsen, så det er litt enklere for deg å komme deg til dem. Så snakkes vi i morgen med en ny video, så får du ha en riktig fin dag videre, ok? Snakkes!